Vi ble invitert til Stavern i år. Vi fikk også muligheten til å sove på campen og få den fulle festivalopplevelsen. Så vi tenkte, why not for en gang skyld sove på campen. Vi var der i tre hele dager. Og dette er en video hvor dere kan få et innblikk i hvordan de dagene var. Ha meg på Snapchat, følg meg på Instagram, and enjoy the video. I dag så er det første dagen. Vi har nettopp kommet. Det er torsdag. Icebice går snart på. Favorittartisten til Aksel. Og så har vi så klart Adam. Det er jævlig nice. Det er for dollar. Og broiler for å avslutte kvelden. Da er vi på Stavern. Det er så stappet her som du ser. Det er for min folk. Nesten er bålen din. Det som er fett er at mikken er her borte, så ingen hører han. Let's go! Takk, mann. Kos deg i dag. My God! Det som er nå er at vi må krige oss helt fram. Bare vent og se. Neste klipp så er vi helt foran. Julie Bergan i bakgrunnen, så det hører hun sikkert. Men vi er nå inne på premiumen. Her vil vi sjekke om det er verdt det. Vi har chill area, sydøst, mat. Vi har bar der borte. God utsikt til scenen. Og vi spiste jo her i går. Det var ganske digg. Mikrofonen var ikke på, så vi kjører ny i dag.
Jeg vet at maten er ganske god, men vi skal ta en ny runde nå. Det er ganske stive priser, men ja, maten er god. Jeg bestilte 2 porsjoner i går, Eivind også. Jeg tar en money bag og vårrull. Ja. Vi spiste her i går, det var dritgode. Dritig. Så har vi sweet and chili saus her. Vårrullen. For å være festivalmat så er det ganske bra. Etter tid så er det vel 8. Nei, resten inn, gutta. Null stress. Kjør. Det er null problem. Let's go! Okay, we're at the camp now. Nå er vi det området hvor man ja, spiser og sånn. Vi har Dele de Luca. Den er faktisk døgnåpen, det er ganske sjukt. Los Tacos. Ja, litt forskjellig. Det har vært en bra festival. Karpe var bra. I morgen blir det hjem igjen. Begynner å bli veldig sliten, kjenner i bena. Fått meg kosebuksa her nå, og jeg er veldig sånn cozy mode nå. Drisliten. Har litt boller og donuts her. Ser litt tørre ut. I ride for my niggas down. I ride for my niggas. Stay.